Godt folk. Godt folk. Hei! Godt folk, kjære venner. Det en stor glede nok en gang på vegne av Aftenposten og Arendalsuka å ønske velkommen til en av Arendalsukas store signaturdebatter, nemlig ungdomspartilederdebatten. Helt siden vi startet Arendalsuka i 2011 faktisk, den gangen terroren traff oss, og vi måtte avlyse Arendalsuka, og fra 2012 har vi hatt ungdomspartilederdebatt. Og det fordi at ungdomspartilederdebatten en av de aller viktigste debattene vi har. Det framtidens toppolitikere, det statsråder, partiledere, det de som skal prege framtiden vår, og de utrolig dyktige. Når vi snakker med våre kolleger i Almedalsvekkan eller på Bornholm på folkemøtet, så misunner de oss at vi har lagt sånn vekk på ungdommen gjennom Arendalsuka Ung, og ikke minst gjennom ungdomspartilederdebatten, som har blitt et så viktig arrangement for oss. Og gled dere, dette er et av høydepunktene under Arendalsuka. Og det er en stor glede for oss fra Arendalsuka å gjøre det mellom en så profesjonell og dyktig partner som Aftenposten. Aftenposten har promotert denne debatten gjennom hele uka, gjennom intervju med ungdomspartilederne, med mange viktige spørsmål kommer i kveld på dagsordenen. Gled dere, og det er en stor glede for meg å ta imot Andreas Slettholm og Solveig Ruud, som også var journalist i min tid den gangen jeg var i politikken. Solveig og Andreas, kom inn, vær så god. Ja, hjertelig velkommen til debatt mellom lederne i landets største ungdomspartier. Da håper vi på en debatt som kanskje kan bli litt mer sivilisert enn den dere så mellom moderpartiene i går kveld. Det er i hvert fall vår intensjon. Yes, og nå sitter de på bakrommet, og vi skal ganske snart ønske dem velkommen inn. Jeg blir jo alltid veldig nervøs. Veldig, veldig nervøs. Så nå, rett før jeg skal på scenen, så tenker jeg, hvorfor har jeg sagt ja til det her? Hvorfor gjør jeg det her? Men så er det jo fordi de sakene vi skal snakke om er så viktige, da. Nei, nå kjenner man at pulsen stiger, at man blir litt svett i hendene, men det er nå det gjelder. Nå skal vi snakke om alvor god politikk, og det blir bra. Rett før debatta så er jeg ekstremt nervøs, og veldig stressa. Fordi jeg føler at jeg har tusenvis av ungdommer som jeg skal representere og snakke for. Og jeg blir nervøs for at de ser på. Jeg blir nervøs fordi at det er flinke folk jeg skal debattere imot. Men så er vi ganske grei på bakrommet, så vi gir hverandre en klem og ønsker lykke til. Akkurat nå så er jeg litt nervøs. Jeg er alltid foran debatt. Jeg håper ikke jeg sier mer dumme ting enn det jeg pleier å gjøre. Og så prøve å holde nervene under sjakk. Nå er jeg spent. Jeg håper jeg får muligheten til å snakke om klima, for det er det viktigste. Og ellers gleder jeg meg til debatt. Da prøver jeg å sortere tankene mine, gå gjennom hva jeg har lyst til å si i løpet av debatten. Og så kribler det selvfølgelig litt i magen. Jeg er ganske nervøs, og det er som fyller i magen. Og så må jeg sikkert drikke, men jeg tør ikke, fordi da må man på do. Så jeg gleder meg til alt er over, samtidig som at jeg gleder meg til debatten. Så det er masse ulike følelser. Jeg tenker gjennom hvilke argumenter jeg skal bruke i debatten, og at det jeg sier ikke er feil. Og så er det jo alltid spennende å se hvordan folk og publikum reagerer. Nå er jeg veldig spent. Jeg har forberedt meg i mange dager, og selv om jeg har gjort mange debatter før, så er jeg alltid veldig nervøs før debatten, og særlig den på Arendalsuka. Og så er jeg også veldig spent på hvor mange som sitter i salen. Så nå kan jeg egentlig ikke, nå må jeg bare vente på å komme meg ut på gulvet. Og vi ønsker velkommen til Hulda Holtvedt fra Grønn Ungdom. Fra Senterungdommen. Martine Tønnesen fra Kristelig Folkepartis Ungdom. Ina Libak fra AUF. Sondre Hansmark fra Unge Venstre. Andreas Skjalg Underland fra Sosialistisk Ungdom. Daniel Skjebik Åsberg fra Unge Høyre. Tobias Drevland Lund fra Rød Ungdom. Og til sist Bjørn Christian Svensrud fra Fremskrittspartiets Ungdom. Varm applaus! Lørdag så var vi vitne til et terrorangrep mot en moské i Bærum. Den antatte gjerningsmannen var en 21 år gammel mann fra Bærum.
Født og oppvokst her, gått på skole i Oslo. Han har også utvist fremmedfiendtlige holdninger på nett, hyllet Quisling og spredt høyreekstremisme. Ina, du var selv på Utøya og har opplevd terror. Gjøres det nok i Norge for å motarbeide ekstremisme? Nei, jeg mener ikke at det gjøres nok. Og det gjøres ikke nok når vi ser at hatet vokser både ute i verden, men også i vårt eget land. Og så er dette et spørsmål som krever veldig mange ulike typer svar, men det viser også at det er veldig viktig de ordene vi bruker. Og når det er mye som er veldig vanskelig med denne saken her, vi må gjøre mer på mange forskjellige felt, så mener jeg likevel at det er to ting som også må gjøres. Det ene er at politikerne må ta større ansvar for de ordene man bruker, for vi vet at de øverste lederne våre og hva de sier, det har effekt. Nå Sylvi Listhaug la ut en post om at Arbeiderpartiet var mer opptatt av terrorister enn av rikets sikkerhet, så meldte politiet om at det økte hatkriminaliteten 3 ganger, fordi ordene betyr noe. Og da mener jeg også at det er en ting som vi burde gå inn for helt klart, og det er å fjerne støtten til Human Rights Service. Vi skal kanskje komme tilbake til det, men Bjørn Kristian i FPU. Justisminister Jøran Kallmyr sa at det er alt for mye muslimhat i Norge. Er du enig med han i det? Og hva kan vi gjøre med det? Det er åpenbart at det er for mye muslimhat i Norge når vi får et angrep fra et menneske som er, han er ikke så veldig mye yngre enn noen av de som står her, han er like gammel som noen av oss også. Stopper opp og tenker sånn, hvordan er det mulig at noen i vårt samfunn får de holdningene? Og så leser man jo at han på en måte ble litt radikalisert på gutterommet, han begynte manisk å lese Bibelen, og det er, liksom, det er mange sånne snodige ting. Og så tenker jeg det at, hvordan kan vi sørge for at det ikke skjer igjen? Og det viktigste vi kan gjøre da, det er jo å forebygge. Og noe av det som jeg er veldig glad for at regjeringen har gjennomført, er jo å opprette et senter for ekstremismeforskning, altså forskning på ekstremisme. Det mener jeg er viktig, for hvis vi skal få tiltak som fungerer mot muslimhets, så er vi helt avhengig av å ha faktagrunnlaget til stede. Og det synes jeg er veldig bra. Vi har også en handlingsplan mot radikalisering, hvor det er bevilget 13 millioner til ulike tiltak, særlig også da lokalt. Jeg sier ikke at det er nok. Åpenbart ikke, fordi ett tilfelle er ett tilfelle for mye. Så det viktigste vi kan gjøre, det er å forebygge at den type ting skjer igjen. Men vi kan heller ikke låse oss til muslimhets. Vi har også antisemitisme i Norge. Vi har også holdninger mot kristne som ikke er greit. Så enhver holdning mot ulike religiøse samfunn er noe man må bekjempe når det er negative holdninger, samtidig som at vi ikke kan la det overskygge en viktig debatt om å være religionskritiker. Bekjemper man slike holdninger ved å støtte organisasjoner som Human Rights Service, som Ina tok opp, eller er det irrelevant? Det er ikke irrelevant. Altså, jeg kan ta en diskusjon med Ina når som helst. Jeg må fjerne støtte til alle organisasjoner i Norge som kommer over statsbudsjettet. Jeg mener jo at det er alt for mange organisasjoner som får støtte. Jeg mener at det er flere som burde klart seg på egen hånd. Men når det er sagt, når vi har et velferdssamfunn hvor vi velger å gi penger til ulike meningsbrytere, ulike organisasjoner, så må vi tåle at mennesker som er i de organisasjonene som da mottar støtte, også kommer med ting som vi er uenige i. Og da kan vi også diskutere det. Ikke sant? Når noen kommer med noe man er uenig i, så kan man diskutere det og komme med motangrep hvis man er uenig. Daniel, er muslimhat noe som skiller seg så mye fra annet hat at man bør ha en egen handlingsplan bare om det? Ja, jeg synes det. Jeg synes vi skal ta disse tingene på alvor. Det som er viktig for meg er å si at alle vi som står her, vi tar jo tydelig avstand fra terror og hat. Men vi ser at det er enkelte grupper som er mer utsatt enn andre, og de gruppene, de må vi ta på alvor. Og jeg er helt enig med Ina når Ina sier at vi skal fjerne støtten til HRS. Vi prøvde det før, vi kan prøve det igjen. Jeg mener at det er en viktig vei å gå. Men samtidig så er det også viktig for meg å si at dette er jo vårt felles ansvar, fordi vi ser dette i hele Europa. Vi ser det i Polen, vi ser det i Ungarn, vi ser det i våre naboland, og det skjer uavhengig av hvem som styrer. Og derfor må vi stille oss spørsmålet, hva er det vi kan gjøre? Og jeg tror det handler om mye mer enn å bare fjerne støtten til en organisasjon. Jeg tror det handler om at man må bli flinkere til å fange opp de menneskene som sitter helt alene på rommet og leser konspirasjonsteorier, at de må bli sett av skolen. Det handler om at vi må være gode naboer, om at læreren må ta den telefonen hjem for å sørge for at alle blir fanget opp. Fordi dette er verken noe som vi unnskylder. Vi
skal ikke forsvare det, vi skal ta sterk avstand fra det, men det er viktig at vi alle sammen gjør det sammen. Andreas I SU, ja, hva det som gjør at noen sitter hjemme på gutte- og jenterommet og slutter seg til terrororganisasjoner eller oppsøker ekstreme ideologisk tankegods på ulike nettfora? Høyre og FAP, de gikk til valg på at de skulle trygge Norge. Men den utviklingen vi nå ser, det at Norge går I feil retning. Og dette ikke bare en enkelthendelse, dette ser vi stadig mer av. For litt over en uke siden, I Kristiansund, så ble en kvinne slått ned for hun ikke ville ta imot en flyer fra en nynazistisk organisasjon. Forrige helg så demonstrerte SØ-ere fredelig mot Sian I Bergen og ble møtt med pepperspray. Og nå unngikk vi heldigvis en katastrofe I en moské I Bærum. Men det jeg synes det mest skammelige, det at vi har ministre I dette landet som velger å mate dette hatet I stedet for å bekjempe det. Som sprer konspirasjonsteorier om snikislamifisering, som tar til ordet for et nytt korstog mot islam. Og når Erna blir konfrontert med drøye påstander, så pleier hun å si, jeg ville kanskje ikke ordlagt meg på den måten. Men hovedproblemet, det ikke hva du sier, Erna. Problemet at du gir makt til de som forsøpler debatten I Norge. Og dette holder ikke lenger. Vi kan ikke se på denne utviklingen. Nå må vi innføre politikk som fungerer. Det betyr handlingsplaner mot rasisme og islamofobi. SV leverte et forslag I juni på Stortinget. Alle kan nå stemme for. Og vi nødt til å satse mer på hatkriminaliteten I politiet. Vi trenger å ta dette på alvor. Vi tillater ikke rasisme og den farlige trussel det utgjør I det norske samfunnet. Sondre, dere sitter I regjeringen. Nå har dere fått høre fra SU at det ministre I Norge som mater hatet. Det en beskrivelse du deler? Ja, til dels. Og jeg synes aldri det har vært så flaut å sitte I den regjeringen som da Sylvi Listhaug delte den posten på Facebook. Det tror jeg gjorde vondt for veldig mange av oss hos oss I Venstre. Fordi at det ikke en måte man skal ikke snakke om folk på den måten. Og da man med på å skape en politisk debatt som graver grøfter I stedet for å bygge broer. Og jeg synes virkelig at både representanter I regjeringen må sørge for at man har en OK språkbruk om spesielt utsatte grupper, men så mener jeg også at statsministeren må ta et større ansvar for å rydde opp egen rekker. Og jeg helt enig om at det holder ikke å si at man ikke kunne brukt de ordene. Man må gå foran som et tydelig eksempel på hvordan man vil at den politiske debatten skal være I Norge. Det lover jeg å gjøre for Venstre sin del, men det må også alle regjeringspartiene gjøre. Bjørn Kristian, det blir en del pepper for dere I FPU her og Fremskrittspartiet nå. Har du lyst til å svare på siste innlegg? Sondre vet veldig godt, på like linje med resten av de som står I dette panelet, at den Facebook-posten som det vises til ble nøye debattert for det vel cirka en års tid siden. Sylvi beklaget den posten, og det lov å komme seg videre. Når det sagt om debattklima I Norge. Det sånn at det grusomme forsøket på terror som vi opplevde, eller ikke vi, men de som da var I den moskeen I Bærum for noen dager siden, det første gangen det har skjedd I Norge på 30 år, heldigvis. Men hvis man ser til Sverige, så det sånn at 60% av moskeen I Sverige har opplevd en eller annen form for vold mot sine gudsrom, som hva skal man si, et langt høyere tall enn hva man opplever I Norge. Og hvis man skal snakke om ord, så mener jeg at noe av det viktigste og beste med det norske demokratiet, det at vi tør å si det vi mener. Og at vi kan komme med meninger. Og jeg mener at selv om man får et forsøk på terrorhandling I norsk jord, så må man fortsatt kunne diskutere religionskritikk. Man må fortsatt kunne ta stilling til mot kjønnslemlestelse. Man må fortsatt kunne ta stilling til tvangsekteskap. Man fortsatt nødt til å ta stilling til kvinneundertrykking og holdninger mot homofile, uavhengig av om det kommer fra muslimske miljøer, om det kommer fra jødiske miljøer, eller om det kommer fra kristne miljøer. Uavhengig av hvilket religiøst miljø det eventuelt kommer I, så skal ekstremismen bekjempes uansett. Tobias Gjerud, du skal få vi gå mot slutten av den sekvensen, men du har bedt om ordet opp til flere ganger her. Du enig I det Bjørn Kristian sier her?
ene at vi selvfølgelig skal vi være mot kjønnslemlestelse, selvfølgelig skal vi være mot de tingene Bjørn Christian nevner, men det viktig å anerkjenne at vi har et problem i islamofobi og rasisme i Norge, og det på tide å gjøre noe med det. Det på tide å velge side for et samfunn der alle like mye verdt, uansett bakgrunn, religion, etnisitet eller hva det skulle være. Og når vi ser da rasisme som sprer om seg på internett, på stand til Sian, i kommentarfeltene på Facebook, og om det så også fra statsråder eller politikere i Fremskrittspartiet, så det på tide å vise at nok nok, vi finner oss ikke i det. Og jeg vil at mine halvsøsken, som har en far fra Kongo, skal vokse opp i et land der de like mye verdt som alle andre i det samfunnet her, og der har vi som i det panelet her et ekstra stort ansvar for å sørge for det. Da må vi dessverre avslutte denne sekvensen, og vi skal over på et annet tema, og det introduseres i form av en video. Nei, absolutt ikke. Du vet ikke skam så hensiktsmessig for noe som helst? Nei, det synes jeg ikke. Både og, altså det jo en liten sånn dobbeltmoral i det at man skal bry seg så mye om miljø og det ene og det andre, men så vil man gjerne ta den ekstra sydenturen i år også, så det jo... Ja, jeg jo også en av de da, men så... Det jo et viktig poeng, og man har jo den lille indre skammen også når man kanskje setter seg på det flyet. Jeg synes ikke man skal skamme seg, men man kan jobbe med en bevisstgjøring og ikke fly unødvendig mye. Og... Sånn en kollega av meg, jeg spurte han hva han gjorde, og han flyr den ene veien og tar tog den andre veien. Jeg tenker at det viktig at man legger opp til gode alternativer, sånn at det lettere å velge mer miljøvennlig, for eksempel lyntog eller sånne type ting. Men jeg tenker at når alternativene som de så kan man ikke nødvendigvis si at man må skamme seg når man tar fly. Fordi at det vel en del av verden i dag, da. At de må fly av og til. Så skam synes jeg ikke. Det noen som skammer seg mer enn andre, og dere i Grønn Ungdom, dere mener vel at vi skal skamme oss så mye at vi skal innføre en flykvoter. Dere har vedtatt en uttalelse om at man ikke skal få mer enn 2 flyreiser i året. Så tolker jeg det riktig hvis jeg sier at hvis jeg har fløyet til en begravelse i Trondheim og en jobbreise til Bergen, så blir det ikke noe fly til Lofoten i år. Da må du eventuelt kjøpe en ekstra kvote og betale for å forurense ekstra. Og dette handler om at i møte med klimakrisa så må vi slutte å gjøre det som forurenser. Vi må også slutte å fly. Klimakrisa fordrer ekstremt raske samfunnsendringer, og det politikk av dette kalibret vi trenger. Senterpartiet har ingen tiltak for å redusere flytrafikken raskt nok, og det fordi dere konsekvent setter andre hensyn foran kampen mot klimakrisa. Nå tiden for å sette klima først, også når det koster noe, og det det bare vi som gjør. Har dere satt distriktene først når dere nylig har vedtatt en uttalelse om at dere øker oss økt satsing på kortbanenettet? Er det motsatte av det hun sier? Jeg synes det her et uttrykk for den politikken som MDG fører, og det handler om at, og for å begynne der da, men de har vært det tydeligste partiet på at dere vil strupe oljeøkonomien. Og der vi i sentrummet, vi enige at vi skal slutte å gi utvinnings- og letetillatelser, for det dårlige investeringer i fremtiden vår. Samtidig vi ikke så ivrige på å gjøre det så raskt som dere. Og da kommer et forslag som det her. Og det jeg synes noe av det verste med det, det faktum at de næringene som vi avhengige av, som grønne, fremtidsrettet, og som vi trenger at utvikles, ikke avvikles, det dem som rammes av denne type forslag. Det her å gjøre forskjell på distrikt og by, det å gjøre forskjell på folk avhengig av hvor mye penger de har, og jeg får det ikke til å gå opp. Hvordan jobber og hvordan marked, hvordan næringer det vi skal ha igjen, hvis vi ikke skal ha de grønne fornybare som i distriktene, knyttet til naturressursene, men heller ikke oljeøkonomien. Det forstår ikke jeg, og vil gjerne ha svar på det. Bare et spørsmål til først til deg. Må man ikke redusere flytrafikken noe hvis man vil klimaproblemene til livs? Jo, men vi har tiltak som skal endre flytrafikken. Det ene handler om elektrifisering av kortbanenettet, som ekstremt viktig, for de trenger virkelig å bruke fly på de avstandene. Noe annet at vi må gjøre enda mer for å få mer biodrivstoff over på flyene. Og så i tillegg så har jo Senterpartiet vedtatt at vi vil endre Avinors vekstmål, og gjøre det om i stedet til et kvalitetsmål for de eksisterende flystav, eller lufthavnene vi har. Du må forstå at en politikk som ikke kutter
kutter utslippene dramatisk. Det heller ingen god distriktspolitikk. Du kommer fra et parti som ikke vil røre flytrafikken, ikke røre kjøttforbruket, eller biltrafikken, eller oljeindustrien. Dere også mot klimaavtalen med EU, som den eneste klimapolitikken Norge har med denne regjeringen. Dere vil ikke kutte utslipp ute, dere vil ikke kutte hjemme. Med deres politikk så når vi ikke klimamålene våre, og vi må forberede oss på en framtid som veldig mye vanskeligere enn å måtte fly litt mindre. Forskjellen på god og dårlig klimapolitikk, det hastigheten på den. Deres går for tregt. Jeg mener oppriktig. Jeg vil heller ha den beste klimapolitikken enn å ha den som går raskest, eller den som den som byr mest. Fordi det handler om at vi faktisk skal få det her til å fungere. Vi skal ha arbeidsplasser i fremtiden. Vi skal ha utvikling. Og der det jo sånn at dere har tiltak som smerter veldig på ulike bedrifter, som smerter på individet. Vi skal ikke... Dette et forslag som kommer til å øke forskjellene dramatisk mellom folk. Mens vi i Senterpartiet, vi tror jo på at naturressursene i vårt langstrakte land, det et gode som vi har. Og den kunnskapen folk i det her landet har, det et gode. Og i tillegg de små forskjellene som gjør at alle kan tjene seg det. Ja, vi har 11 år på å halvere verdens klimagassutslipp. Den type forslag som dere legger frem, det har ikke realismen i seg. Og det kommer til å fjerne våre fordeler. Det finnes tre former for ungdomspartier i Norge. Det de som ikke skjønner at vi trenger ekstremt raske samfunnsendringer for å stanse klimaendringer. Det de som roper om revolusjon, men ikke foreslår et eneste konkret klimatiltak. Og så det grønn ungdom som foreslår politikk av det kalibret vi trenger for å stanse klimakrisen. Jeg egentlig ute, men et kort spørsmål til deg til slutt. Hvordan vil det gå med næringslivet i distriktene hvis de må slutte å fly? Jeg mener at jobbreiser i regi av næringslivet er noe av det som lettest å erstatte. Vi må belage oss på å ta mange flere møter på Skype, og så det også sånn at vi har sagt at vi vil gi unntak for flyplasser på kortbanenettet. Men klimaendringene gjør ikke unntak. God klimapolitikk er god distriktspolitikk. Vi fortsetter med klimadebatt, da kan dere gå tilbake til plassene deres, så skal vi utvide horisonten. Ja, vi skal holde oss til fly. Det godt å se at dere ivrige. Jeg tror jeg starter med deg, Martine. Har du noen gang sittet på et fly, skulle til et sted hvor det finnes et realistisk alternativ, og kjent deg litt skamfull for at du allikevel flyr? Ja, jeg skal innrømme at det av og til jeg sitter på de flyene og tenker at jeg kunne kanskje ta tog, men som regel så har jeg på det flyet av en grunn. Og jeg tror ikke det å påføre folk skam særlig konstruktivt akkurat på dette. Jeg tror vi heller skal prøve å finne noen løsninger. Fordi det mange klimavennlige valg som vi kan ta som enkeltmennesker, men samtidig så må vi se utover grønnsakshagen til naboen, og så må vi se og løfte blikket litt mer internasjonalt, fordi at hvis vi reduserer klimakampen til handler om flyskam eller bompenger, så det klima og verdens fattige som taper på det. Og fordi at vi trenger et grønt skifte i Norge, men verden trenger en grønn revolusjon. Og da, fordi at klimakrisen global, så må vi finne internasjonale løsninger. Og da kan vi ikke se oss blind på sånne enkelttiltak bare her. Vi må også bidra til at utslippene kuttes i andre land. Og når vi står her og diskuterer flyskam, og når partilederne våre diskuterte bompenger i går, så det andre land som planlegger kullkraftverk og mye mer forurensende ting. Og dette handler ikke om at vi ikke skal gjøre noen ting i Norge, for det klart at vi skal det, og vi gjør også det. Men jeg mener at Norge kan spille en nøkkelrolle i det å få med flere land på det grønne skiftet. Da må vi ha teknologisk utvikling. Vi må investere pengene våre i fornybar energi. Og da kan vi kutte utslippene internasjonalt, som det som monner. Og vi kan skape arbeidsplasser, og vi kan være med å løfte mennesker ut av fattigdom. Så vi må rett og slett ha to tanker i hodet på samme tid. Det utslippene internasjonalt som teller. Men flyr vi for mye i Norge, Andreas i SU? Altså, det har jo blitt en helt absurd situasjon. At i stedet for at det regjeringen som skammer seg for at de ikke får ned klimagassutslippene, så det vanlige folk som tar et personlig ansvar for å endre sitt liv for å få ned klimagassutslippene. I stedet så det regjeringen som burde føle på oljeskam, motorveiskam og gruveslam skam. Norge har blitt mer oljeavhengig de siste årene, ikke mindre. Når 40 000 unge streiket for klima utenfor Stortinget, så satt den gjengen der inne og åpnet 90 nye leteblokker for oljebransjen. Det flyselskapet Avinor, som ansvarlig for flyplassen i Norge, gir bonus til flyselskaper for å få de til å fly enda mer. Og det bygges motorvei over hele
landet. Dette vi skal snakke om skam, så det mest skammelige at denne regjeringen har meldt Norge inn i den skammelige klubben av land som øker sine klimagassutslipp. Og hvis det ofte oss i SV, så melder vi oss ut av den klubben i dag. Men kan jeg spørre deg da, det sånn å forstå at du ikke mener at man trenger å ha noe personlig ansvar for å redusere klimagassutslippene så lenge politikken ikke på plass? Altså, jeg mener at det utrolig motiverende og bra at folk gjør endringer i sin liv for å løse klimaproblemet. Men hvis vi virkelig skal klare å endre klimaproblemet, så må vi gå etter den store fisken. Det 100 selskaper som står for 71% av verdens klimagassutslipp. Altså, selskaper som får lov til å tjene penger på å ødelegge vår felles klode. Nå det på tide at vi setter klima og menneskets sine behov over profitt. Nå trenger vi systemendringer, ikke klimaendringer. Jeg trekker Grønn Ungdom inn igjen, fordi dere har jo MDG-medlemmer som har sagt at selvfølgelig skal vi føle flyskam når vi flyr. Mener du også det? Ja, jeg mener det veldig spesielt hvordan det nærmest konsensus blant partiene om at konseptet personlig ansvar ikke finnes i klimasaken. Selvfølgelig finnes det. Selvfølgelig skal vi skamme oss over at vi i verdens rikeste land flyr mer og spiser mer kjøtt enn nesten alle andre på jorda. Så det sant at det regjeringen og de som har styrt landet de siste 10, 20, 30 årene som skal skamme seg mest. Vi har foreslått å bygge Nord-Norgebanen. Lyntog mellom de store byene, gjøre Finnmark til testfylke for elfly. Ingen av de tingene har blitt fulgt opp av regjeringen. De gjør det dyrt og vanskelig å reise miljøvennlig i stedet for lett og billig. Nå det på tide at politikerne tar ansvar, fordi flyskam det den folkelige reaksjonen på fraværet av klimapolitikk i Norge. Når politikerne ikke tar tøffe valg på vegne av klima, så det damen i gata som må gjøre det. Og ja, Erna må i skammekroken, men vi trenger politikere som villige til å prioritere den satsningen på kollektivtransport som dere ikke har gjort. Og hvis du for eksempel ser på den motorveiutbyggingen dere har hatt i det siste, så det rekord i norsk historie. Samtidig har dere økt momsen på kollektiv, som gjør det dyrere å reise kollektivt. Daniel i Unge Høyre, du skal må få svare på veldig mye her. Takk skal du ha. Du blir vår Erna Solberg i dag. Med denne regjeringen så har utslippene i Norge gått ned 1,3 millioner tonn CO2, og det ikke nok. Jeg helt enig i det, men før så sa faktisk Grønn Ungdom at vi skulle slutte å kjøre bil. Så begynte folk å kjøre elbil. Nå sier Grønn Ungdom at vi skal slutte å fly, men jeg tenker at vi i stedet skal finne opp elfly. Og så skjønner jeg at Grønn Ungdom ikke så interessert i å høre på meg. Og det helt greit, men en person som dere burde høre på deres egen stortingsrepresentant, Per Espen Stoknes, som har skrevet en bok. Han vara for Une Bastholm på Stortinget, og han har skrevet en bok om klimapsykologi og har doktorgrad i klimaøkonomi. Og han skriver at for å få folk med oss på å løse klimakrisa, så funker det ikke å snakke om hvor forferdelig vondt og kjipt og vanskelig alt kommer til å bli. Vi må heller fokusere på mulighetene som ligger i det grønne skiftet, om nye grønne jobber, om helse, om bedre helse og teknologiske fremskritt. Og klimakrisa, den reell, og jeg også bekymret for det, men det funker ikke å bare dytte ansvaret over på alle enkeltmennesker. Det vi trenger, er systematiske endringer i hele samfunnet, og det eneste skam og dommedagsprofetier gjør, det at vi får folk til å føle avmakt og klimapessimisme når vi trenger nye løsninger og klimaoptimisme. Hvis vi holder oss... Vi skal snakke mye om klima og utslipp, men la oss holde oss til fly. Løsningen her å finne opp elfly. Du enig i det, Ina? Delvis er jeg enig at vi kan finne opp elfly, og det finnes jo allerede. Jeg tror at Norge kan bli et testingsenter for elfly, men jeg tror også at vi kan ha lyntog mellom de store byene. Og jeg mener at buss og tog for unge burde vært mye, mye billigere enn det det i dag, så hadde vi hatt muligheten til å reise med buss og tog. Men problemet jo at Daniel fra Unge Høyre står og snakker om alle disse tingene her veldig fint. Men hvorfor kan du ikke gjøre det? Du sitter i regjering, og du har styrt Norge de siste 6 årene, og vet dere hva som har skjedd? I fjor gikk klimagassutslippene opp. Ja, og det samtidig som vår generasjon har fått den største oppgaven. Vi skal kutte halvparten av verdens utslipp på 11 år. Og da det på tide at regjeringen begynner å levere. Dere har folk på Stortinget fra FRP som sier når klimastreikende ungdom går ut i gatene fordi de redde, og de leter etter noen som kan ta ansvar for deres fremtid, så går Jon Helgheim fra FRP ut og sier at det klimahysteri, og at de klimaromantikere. Det vi trenger nå, det handling. Vi trenger ikke en regjering som sitter og lar klimagassutslippene øke. Vi trenger å gjøre det som trengs og få Norge inn i fornybarsamfunnet. Okay. Vi skal snakke mer om klima og miljø, men jeg tror nå at vi skal finne fram, vi har utstyrt dere med noen sånne artige ja-nei-skilter for å få det helt klart og tydelig her.
hva partiene og representantene her egentlig mener. Da ser du som alle har fått skiltene sine opp, og vi har ikke kommet inn på kjøttskam enda, men vi kan jo begynne med et personlig spørsmål til dere alle. Spiser dere kjøtt? Det... Ja, det var en vegetarianer. Vi må også da spørre, siden vi snakket litt om fly og personlig ansvar. Har dere, eller du, brukt fly på feriereise det siste året? Oh yeah. Teller det til Trøndelag, eller? Det er ferie, det. Det er ferie, det går an å dra. Trøndelag er et fint feriemål. Ja, det er det. Godt tips. Ja, det var litt av hvert. Det var, vi ser egentlig litt dårlig her, men i hvert fall SV svarer nei. Da prøver vi oss med et spørsmål til. Jeg vil si at dere klarer dere veldig bra i kveld, sammenlignet med moderpartiene i går. Jeg må bare skryte litt av dere. Neste ja-nei-spørsmål. Er det greit å skulke skolen for å demonstrere for klima? Hæ? Er det greit å skulke skolen for å demonstrere for klima? Her har vi også en rimelig klar... Det var vel 1. Ja. Bør det bli dyrere å fly av hensyn til klima? Det var en et nei der også. Der har vi en litt surre... Vi har fått kvoter. Altså, man må kjøpe kvoter. Få det inn i kvotemarkedet. Da har vi tenkt å drøfte litt olje, og har 2 spørsmål som går direkte på det. Det første er, bør staten fortsatt subsidiere leting etter olje og gass? Det var ja, helt ytterst til høyre, der får vi vel si. Det, og litt sånn nøling i AUF. Interessant. Men bør det settes en sluttdato for norsk olje- og gassproduksjon? Kan dere som har et ja i hånda, la det bli værende, og de med nei kan sette det ned? Sett oss ned. Dere kan legge ned skiltet. Da har jeg bare noen korte spørsmål til dere som vil sette en sluttdato. Grønn Ungdom, når skal den være? 2030. Vi har ikke satt en dato, men vi vil ikke ha noen flere konsesjonsrunder. Så dere har ikke satt noen sluttdato? Ja, ikke en spesifikt, men vi må gjøre det. Du skal ta kortet ned. Ok, greit. Når er sluttdatoen ditt? Vi har ikke satt noen sluttdato, men nei, fordi det er sensor. Nei. Du kan opprettholde ditt, ja. AUF, når vil dere? Ja, AUF har satt 2035. 2035? 2030. Røde Ungdom har fått gjennomslag for å si at Rødt skal avvikle oljeindustrien innen 2030. 90% innen 2030. Rødt sin olje eller Norges? Nei, Rødt. Hadde Rødt tatt all olje, så hadde det vært veldig mye som skjedde her. Greit. Dere som da, jeg kan begynne her, dere som har satt en sluttdato. Dere tilhører for eksempel AUF, et parti hvor moderpartiet ikke har satt noen sluttdato. Hva er det dere har skjønt som moderpartiet har skjønt, eller er det de som ikke har skjønt noe? Vi har skjønt at vi må ha en ambisjon om at vi ikke skal leve med olje om veldig kort tid, fordi planeten tåler det ikke. Men så vil jeg bare si at det med sluttdatoen er jo en ambisjon om når man skal være ferdig med det, men det viktige er jo at man ikke åpner og leter etter nye felt. Det er det som er poenget. Og så er poenget også at i Norge så har vi utrolig store muligheter, og det er vi nødt til å snakke mer om, fordi vi kan bli verdensledende på havvind, vi kan bli utrolig gode på bioøkonomi, og innlandet kan bli vår motor. Vi kan satse på havbruk, vi kan satse på nye proteinkilder. Mulighetene er enorme, men akkurat der vi er nå, så ser vi ikke de mulighetene, fordi vi har blitt alt for oljeavhengige. Så det er jo det som er det viktige for AUF. Vi kan jo snakke om sluttdato og alle de tingene. Jeg mener det er viktig å ha ambisjon om det, men poenget er jo hva vi starter med nå. Og da er vi helt klare på at vi vil bruke politisk styring for å gjøre Norge til testsenter for elfly. Vi skal bruke politisk styring til å få en havvindpark som Norge kan bli verdensledende på. Og vi, der tør vi å bruke... Vi skal komme litt tilbake til alle alternativene. Det var første spørsmål om
Dere har altså satt en sluttdato. Moderpartiet har ikke gjort det, og da fortsetter jeg med sosialistisk ungdom. Mm. Dere fikk ikke med SV på å sette en sluttdato. Er det fordi moderpartiet ditt har sett noen konsekvenser som dere kanskje ikke har sett, eller har de ikke skjønt poenget? Jeg tror det, bare fordi vi er ganske unge og radikale. Men det burde ikke være så radikalt, fordi vi har 11 år på oss, og vi har 11 år på oss til å halvere verdens klimagassutslipp, dersom vi skal unngå klimakatastrofe. Og verden har allerede funnet 5 ganger så mye olje, kull og gass enn det vi kan forbrenne, dersom vi skal ha sjanse til å nå Parisavtalen. Og da må vi, som verdens rikeste land, som har tjent oss skamrike på olje, tørre å si at noe av den oljen som skal bli liggende i verden, den er faktisk vår. Da skal også Rød Ungdom på lov til å kommentere sluttdatoen. Som alle eventyr så må også oljeeventyret ta slutt, og olje har vært utrolig viktig for å bygge Norge som det samfunnet det er i dag. Vi må innse at det å åpne nye oljefelt, det å fortsette å satse på olje og gass, det er å gå baklengs inn i fremtiden. Det haster å avvikle kontrollert oljeindustrien, og det er derfor jeg veldig stolt av det jeg viste i sted, nemlig det at Rødt er for å fase 90% innen 2030. Vi har dårlig tid på oss, og det er på tide å gjøre noe nå. Det vi mangler, det er politikere som tør å handle, det er politikere som tør å gjøre noe med klimaendringene, og som tør å også sette klima og miljø og mennesker og natur over kortsiktig profitt. Derfor så trenger vi systemendring og ikke klimaendring, og vi trenger virkelig å satse på nye grønne arbeidsplasser for fremtiden, slik at vi, alle som sitter her, har en klode å vokse på. Ada, dere, en del av de partiene dere står sammen med her er på en måte i samme blokk og kan komme i regjering sammen. Du er ikke interessert i noe sluttdato. Nei, og det handler jo ikke om oljevirksomheten, men det handler jo nettopp det om å sette en bastant sluttdato kontra det å på en måte jobbe med. For det første så må vi få en slutt på at det gis tillatelser til leiting og til utvinning i den tiden vi er inne i. For det kommer til å henge med oss, som er ungdomsgenerasjon nå, i lang tid fremover. Det er en dårlig investering i norsk økonomi, i norske arbeidsplasser, i tillegg til at det er en elendig investering i klima. Men så i tillegg så er det nettopp det at vi må bygge opp de her alternative arbeidsplassene, og det er massevis av grønne fremtidsrettet arbeidsplasser i det hele landet, i industri, i bedrifter. Der må vi utvikle, ikke avvikle, derav den diskusjonen vi hadde på fly i sted. Men vi må også tenke på at det er mange arbeidsplasser, det er mye penger i olja i dag, og vi må kunne gjøre en del tiltak og sette inn en del investeringer nettopp på hva er det vi skal ha som erstatning. Fordi hvis vi ikke har den erstatningen, hvordan skal vi da ha råd til å bygge ut togtilbud over hele landet? Hvordan skal vi da ha råd til å virkelig gå foran og investere i de nye løsningene og den nye teknologien som gjør at Norge kan være verdensledende på klima? Så vi ser at de to tingene henger sammen. Jo, vi kommer til å slutte med letelisensene og med utvinningslisensene, men samtidig så må vi gjøre de investeringene i fremtidens næringer. Og der har denne regjeringen gjort en forferdelig jobb. Vi har dere bruker dobbelt så mye oljepeng som vi gjorde under 8 år i regjering. Det har dere gjort på 4. Og samtidig er investeringene i annen industri som er basert på land og som ikke er så avhengig av olje, de er rekordlav. Dette er å gå baklengs inn i fremtiden, og den prioriteringen dere har i norsk klimadebatt, ja, det er å være fraværende. Det høres ut som du da egentlig er mer enig med for eksempel Daniel, som deltok i klimademonstrasjoner i vår, så vidt jeg vet. Da var en av parolene stans all oljeleting, men den stiller ikke du deg bak. Nei, og hvis jeg hadde trodd at den eneste løsningen på å løse klimaproblemene var å legge ned norsk oljenæring, så hadde jeg også vært for det. Men å legge ned oljenæringen vil faktisk ikke løse noen problemer. Og la meg ta et eksempel da. Hvis Nike hadde sluttet å produsere sko i dag, så hadde jo ikke folk sluttet å gå med sko. De hadde bare kjøpt den fra Adidas eller New Balance i stedet for. Og hvis vi hadde lagt ned oljenæringen i dag, så hadde jo bare folk kommet til å kjøpt skitten skiferolje eller kull fra andre land, fra Russland, fra Kina, fra USA. Og da mener jeg faktisk at det er mye bedre og mye ærligere å si at vi kan heller selge norsk gass og bruke den i en overgangsperiode. Og jeg mener jo også at vi må, det har også Unge Høyre vedtatt, at vi må teste norsk oljeproduksjon opp mot klimamålene og passe på at det ikke blir det dumme landet som står igjen med masse olje og gass når alle andre land har gått over til fornybar energi. Men løsningen er jo ikke å legge ned oljenæringen, men å finne alternativer til den. Og så synes jeg det er et par ting som er litt rart med denne debatten, fordi venstresiden, de sier at de skal gjøre alt de kan for å redde klima, men Miljøpartiet og Senterpartiet, de sier jo nei til nye vindmøller, for eksempel.
venstresiden sier nei til å utvinne nye metaller for å lage batterier i det grønne skiftet. Og Senterpartiet, SV og Rødt er jo mot internasjonalt samarbeid som ACER, som gjør at vi kan transportere den grønne energien vi faktisk produserer i Norge til andre land. Men Daniel, sitter ikke du i en regjering med for eksempel Unge Venstre, som vel enig med ganske mange av de som... Så sitter ikke du i en regjering med Venstre, og Unge Venstre deler vel mange av de standpunkter du nå angrep? Ja, men regjeringen gjør ikke det, og regjeringspolitikk er at vi skal utvinne mineraler og metaller til det grønne skiftet. Vi skal ha vindmøller, vi har akkurat lagt ut en stor plan. Vi skal ha havvind, vi er for det grønne skiftet. Og problemet her er at vi sier ikke bare at vi skal gjøre noe med klima, vi gjør noe også med det, ikke sant? Dere i Unge Venstre, dere har forholdsvis nylig gått inn i regjeringen. Dere forhandlet med regjeringen om budsjett mange år, og da var kravet hvert eneste år at dere måtte få til et budsjett som førte til at klimautslippene gikk ned. Nå sitter dere i regjering, og hva skjedde med klimautslippene fra 2017 til 2018? Var det ikke en økning? Jo, men trenden siden vi har hatt en hånd på rattet er at utslippene går ned med over 1 million tonn. Og så er det jo sånn at denne regjeringen åpner faktisk færre oljeplattformer, halvparten så mange oljeplattformer, som det den forrige regjeringen gjorde. Men problemet i norsk oljepolitikk har jo vært at helt siden vi fant olje på lille julaften i 1969, så har norske politikere drukket seg stup dritings på petroleum. Og i år så fyller Norge 50 år som oljenasjon. Og i stedet for å gå i gang med å kutte utslipp, liksom komme i gang med å redde kloden, så får fossilkammeraten i Høyre Arbeiderpartiet en sånn gigantisk midtlivskrise, og åpner masse nye oljefelt som skal forlenge norsk oljeproduksjon med 50 år til. Det betyr at Høyre og Arbeiderpartiet mener at vi ikke har kommet halvveis i oljealderen enda, og at vi skal produsere utslipp eller produsere olje i 20 år etter at vi skal være et nullutslippssamfunn. Det mener jeg er å gamble mot egen fremtid. Vi har alle lest den samme forskningen. Vi har alle sett de samme klimaødeleggelsene og det samme ekstremværet. Og vi vet at om vi ikke gjør noe nå, så er det for sent. Enten så er Arbeiderpartiet Høyre tunghørte, eller så gidder de ikke høre etter. Nå har vi 83 felt i produksjon på norsk sokkel i dag. Det holder. Vi trenger ikke flere. Nå må vi ta Norge fra å være en oljenasjon til å bli et fornybar samfunn. Da lurer jeg på, er Fremskrittspartiets ungdom også tunghørte? Dere hører vel også til klima... De er tunghørte, de også. Det er tunghørte, ja. De hører vel til fossilkammeratene? Unnskyld? Dere hører vel... Jeg kan godt gjenta det. Dere hører vel også til fossilkammeratene? Absolutt. Ja. Og dere er vel egentlig stolte av det? Ja, og det mener jeg at vi som nasjon skal være. Og... Hva er det vi egentlig står her og diskuterer? Jo, vi står og diskuterer 225 000 mennesker som jobber i oljebransjen. Det er familier som er avhengig av den inntekten for at ting skal gå rundt. Og så står man her og snakker om at det er som om det er noe man skal skamme seg over. Jeg mener man skal være stolt, ja. Det er 225 000 mennesker som jobber i oljesektoren. Hver femte krone på statsbudsjettet kommer fra oljefondet. Og så er det partiet i dette panelet som også ønsker å legge ned Norges viktigste næring. Men det er både arbeidsfientlig og det er klimafientlig. Og det som er fakta, det er at hvis du fjerner gass fra Europa, som da er noe dere der borte ønsker, så må du også erstatte det med noe. Fordi enten man liker det eller ikke, så bruker man altså energi. Og da er det sånn at den enkleste måten å erstatte den gassen på, det er ved kull. Og det vi fører til, det er at de europeiske utslippene øker med 300 millioner tonn CO2 hvert eneste år. Og det er 6 ganger så mye som Norges totale utslipp. Så det er jo ikke bare arbeidsfientlig, det er altså klimafientlig. Det verste vi kan gjøre for klima, det er å legge ned olje- og gassektoren. Og vet du hva jeg er glad for? Jeg er glad for at Arbeiderpartiet er mer enig med FRP enn AUF i dette spørsmålet. Veldig kort. Først en veldig kort replikk til Unge Venstre. Problemet med oss liksom skulle satse storstilt på norsk gass, er det at gass konkurrerer ikke bare ut kull. Det konkurrerer ut fornybare alternativer i Europa. Og nå står Europa midt inn i en fornybar revolusjon, og FPU er jo mer opptatt av at vi skal selge norsk olje og gass til Europa, enn at vi skal nå klimamålene våre. Europa har redusert sin utslipp med 23% siden 1990. I Norge har det nesten stått stille. Det er fordi at de har bygget ut mer fornybar energi, satset på klimavennlige alternativer, mens vi har hatt regjeringer, uavhengig av farge og politisk tilhørighet, som satser på oljenæringen framfor å kutte utslipp. Men Sondre, hvorfor kan ikke du være stolt av at norsk gass sørger for
at utslippene reduseres i Storbritannia. For første gang siden 1882 så hadde Storbritannia en kullfri uke. Og det veldig fint, men når du snakker om at norsk gass er noe som skal bære framtiden og bære norsk økonomi framover, så skjønner alle at det feil. Nå skal Europa over i en framtid hvor de 2050 skal ha null utslipp. Da kan ikke vi drive og satse på norsk olje og gass framover. Vi skjønner at det bred borgerlig enighet om klimapolitikken. Da tror jeg vi henvender oss litt til den andre siden her. Ina, en oljetopp sa i januar, og det tror jeg var en kommentar egentlig til deg. Skoleverket har sviktet fundamentalt når så mange unge ikke har forstått betydningen av oljesektoren for norsk økonomi. Ja, og det mener jeg er noe av den utfordringen vi står overfor, at det er det vi debatterer mot. Og da vil jeg jo si at Bjørn Kristians sitt parti, og mange av partiene har, og regjeringen, mener jo også det samme, at Norge skal fortsette å pumpe opp mye olje som har gjort. Nå skal jeg få lov til å snakke, når dere snakket mellom dere i regjeringen kjempelenge. Nå er det min tur. Og det er noe av det skummeleste vi kan gjøre, for det er som å sitte igjen og produsere faksmaskiner mens resten av verden har gått over til e-post. Nå har vi en kjempemulighet til å bli gode på havvind, vi kan bli gode på bioøkonomi, alle de tingene, men da er vi nødt til å handle. Og så har jeg lyst til å si til Sondre Hansmar fra Venstre, altså det høres ut som du ikke sitter i regjeringen det hele tatt. Altså du kunne stilt ultimatum om dette, dere kunne gjort det når dere gikk inn i regjering. Det gjorde jo for eksempel KrF på kvinners rettigheter, noe jeg er utrolig uenig i, men de gjorde det. Det kunne dere gjort, men hva gjorde dere i stedet? Nei, dere søkte landet rundt etter klimafornektere, og ikke bare fant dere de, men dere fant de siste folka igjen i Norge fra FRP som ikke tror på klimaendringer, og tenkte, de folka der, de skal vi putte i regjering. Vi må prøve å komme litt videre, og ikke bare snakke om olje. Og jeg har et spørsmål til Hulda i Grønn Ungdom. Du nevnte at dere ønsket storsatsing på jernbane. Dere vil ha høyhastighetstog mellom alle store byer, elektrifisering av fly, Nord-Norgebanen og så videre. Men hvordan får dere penger til det når dere går inn for så drastisk nedtrapping av olje- og gassvirksomheten? Det handler om prioriteringer. Nå bygger regjeringen en gigantmotorvei på Vestlandet, som er tre ganger så dyr som Nord-Norgebanen. Vi kunne heller bygge tog. Den motorveien er for øvrig heller ikke samfunnsøkonomisk lønnsomt, så ikke lurt å bygge den. Og så viser land etter land at det er mulig å skape nye, grønne, lønnsomme arbeidsplasser. Sør-Korea har for eksempel blitt verdensledende innenfor miljøteknologi. Tyskland skaper jobber innenfor solceller. Det vi trenger er politikere som tør å ta en aktiv rolle i næringspolitikken, ta leder skape det grønne skiftet og legge til rette for at det blir lønnsomt å produsere fornybar energi og jobbe i miljøvennlige næringer, og ulønnsomt å produsere for eksempel olje. Og så skal jeg si, utslippene i Norge i 2018 økte fordi Høyre knapt har løftet en lillefinger for å få dem ned. Dere kunne bygge Nord-Norgebanen, dere bygger heller den motorveien. Hver gang vi foreslår på Stortinget å ta i bruk ny miljøteknologi, så stemmer dere mot. Og dere blar fortsatt opp for oljenæringen. Vi kutter klimagassutslipp i Oslo fem ganger raskere enn det dere gjør i regjering. Biltrafikken går ned, lufta blir renere, folk er fornøyde. Da er det åpenbart noe med vår klimapolitikk som virker, og noe med deres som ikke virker. Høyre er partiet som tviholder på 80-tallets løsninger, som venter mens resten av verden drar fra. Vi er partiet som handler nå. Flere av dere ungdomspartiene, inkludert KrFU, går inn for elektrifisering av sokkelen. Hvor lett er det å få oljeselskapene til å gå i gang med det når alle vet at dere vil trappe ned hele næringen? Jeg bare mener at klimakrisen er den største krisen vi har, og at vi må ta det på alvor, og da må vi også gi den næringen forutsigbarhet og respekt, fordi de har bygget opp veldig mye av velferdsstaten vår. Og da må vi kunne si til dem at fremover så kan vi ikke. Vi kan ikke pumpe mer olje, og vi må stoppe med konsesjonsrundene. Og jeg mener at Norge, vi har en nøkkelrolle når det gjelder fornybar energi, fordi vi må løfte dette opp i et internasjonalt perspektiv. Og havvind og karbonfangst kan være veldig gode alternativer, en god avslutning på det oljeeventyret vi har. Så jeg mener at Norge bør bruke veldig mye krefter og tid på å utvikle de næringene, gjøre teknologien lett tilgjengelig for andre land, sånn at de også kan ta del i det grønne skiftet. Så det vil være hovedbudskapet fra KrFU ut her, det er at vi må gi oljenæringen forutsigbarhet, men vi må også si at vi kan ikke fortsette å pumpe olje. Hvis dere ikke skal fortsette å pumpe olje, så må dere kanskje gå inn for noe annet. Flere av dere har gått inn for en storstilt oppbygging og utbygging av vannkraft.
Betyr det at dere skal si ja til den vindkraften, hvis jeg spør deg, Ada? Eller husker jeg feil når jeg mener å huske at dere på landsmøtet mente at for eksempel kommuner kunne nedlegge veto hvis ikke de ville ha de vindmøllene? Jo, men det mener vi. Vi mener at primært nå så bør Norge, med de ressursene vi i dag har, så bør vi gå foran og utvikle havvind. For det et godt alternativ. Og vi mener at vi må høre på folket lokalt. Og når folket lokalt sier vi ønsker ikke de her vindmøllene på land. Så du vil ikke ha vindmøller på land? Jo, vi er åpen for det for kommuner som ønsker det. Men poenget er jo, med en så sentraliserende regjering som vi har, så er det faktisk noen som har lyst til å høre på folket lokalt. Vi har lyst til å høre hva de mener, om det er faktisk noen ting som passer for deres kommune. Og vi trenger den energien, men vi har også alternativer. Det er oppgradering av vannkraftverkene våre. Det er å utvikle havvind. Det er mer til at altså, denne regjeringen har fått tilbud på sølvfat. Det å kutte 2 millioner tonn CO2 årlig fram mot 2030, og takka ned til det gjennom et CO2-fond for tungtransporten. Det er masse tiltak vi kan ty til, men det er denne regjeringen som viser nok en gang deres prioritering i oljepolitikken det over, og klimapolitikken er å være fraværende. Men programleder, det er bare... Programleder, det er bare et, svar nå, så vil, det er bare et parti. Jeg vil ha litt korte svar nå. Ina, dere har ivret stert for en sånn nasjonal plan for vindkraft. Støtter du den som nå... er lagt fram? Ja, så vi ønsker at det skal bygges ut vindkraft, men poenget er jo at vi må se på der folk bor. Hvis folk er alt for redde for at naturen blir ødelagt, så er man nødt til å se på det, og det tror jeg man finner helt fine løsninger på. Og så mener vi at det aller viktigste vi kan gjøre, det er havvind. Det er der Norge kan bli verdensledende på grunn av den teknologien vi har i olje og gass, og det er det viktigste. Men da man bruker et virkemiddel som de er utrolig redde for på høyre siden, der de driver og styrer med markedet, det er å bruke politisk styring. Andreas, vil dere i SU ha vindmøller på land? Altså, når det kommer til vindmøller, så synes jeg at det lette svaret er at vi skal bygge ut ny grønn energi i Norge. Og jeg synes faktisk vi kan lære av hva det var vi gjorde med oljen. For det er mange land som har olje, men det er kun Norge som er verdens beste land å bo i. Og det er fordi vi tok politisk kontroll over denne ressursen. Vi hadde politisk vilje til hvordan vi skulle bygge den ut, og vi hadde politisk vilje til hvordan vi skulle fordele dette til fellesskapet. Og da er jeg opptatt av aktiv statlig styring. Vi har nå et statlig selskap som er eid av fellesskapet, Equinor, som bygger havvind utenfor USA, som bygger havvind utenfor England, som bygger havvind utenfor Tyskland. Hvorfor gjør vi ikke dette i Norge? Hvorfor bygger vi ikke ut denne kompetansen i Norge og skaper de gode lokale arbeidsplassene? Da får vi grønn energi, og vi får bygget en kompetanse som vil gjøre oss verdenledende. Jeg synes vi skal være et grønt fyrtårn, ikke bare i Norge, men i hele verden. Tobias, skal vi ha vind for land? Jeg mener vi trenger en reindustrialisering i Norge. Akkurat som vi bygde landet etter krigen, så er det nå på tide å si at vi trenger mer industri, og vi trenger nye grønne arbeidsplasser. Vi kan ikke leve av kunnskap, vi kan ikke leve av å klippe håret til hverandre, vi kan ikke alle leve av å selge kaffe på en kafé. Derfor er det viktig at vi anerkjenner at vi må skape noen verdier, og det er derfor Rødt og Rød Ungdom mener at vi må bruke de mulighetene vi allerede har i Norge i form av å ha verdens beste fagarbeidere innenfor leverandørindustrien, i olja, og bruke den kunnskapen de besitter og har, nettopp inn i de nye grønne arbeidsplassene. Og så har vi noen arbeidsplasser her i Norge. Vi har industri allerede som er veldig bra. Vi produserer verdens reneste aluminium. Det er noe jeg har lyst til å fortsette med. Var det et svar på om dere vil ha vindkraft på land? Vi mener først og fremst at vi skal ha vindkraft offshore, der det ikke kommer i konflikt med uberørt natur, og der det ikke kommer i konflikt med for eksempel urfolksområder. Og det er det som er aller viktigst for oss, at vi anerkjenner den massive motstanden det er, der vindkraften, de foreslåtte parkene, kommer i konflikt med uberørt natur. Kort til slutt, Grønn Ungdom, vindkraft til havs påstås foreløpig ikke å være et alternativ. Hva da? Det er et alternativ. Vi har foreslått at staten skal gå inn og satse på vindkraft i havs i den sørlige Nordsjøen. Der er det potensial for bunnfaste havvindmøller. Teknologien er moden. Investorene finnes i Europa. Det vi mangler er politisk vilje. Så, til vindkraft på land. Spørsmålet for oss er ikke om vi skal ha det, for det skal det. Men hvor den skal stå og de vindmøllene skal stå. Vi sier nei til vindkraft i uberørt natur, fordi ja, vi har en klimakrise, og vi har også en naturkrise. Og FNs naturpanel er klare på at tap av natur er minst like alvorlig for menneskeheten som klimakrisen. Så vi har en regjering nå som bygger ned natur i rekordfart. Høyre asfalterer dette landet med motorveier, rullebaner, og det kommer vi aldri til å akseptere. Og jeg mener at det fornybare energispillet til Høyre, det er spill for galleriet. Dere blir fortsatt opp for oljenæringen. Det kommer vi aldri til å akseptere. Da tror jeg vi avslutter denne bolken. Vi skulle selvfølgelig også gjerne ha snakket om for eksempel bompengeskam.
Men, og det er mye annet vi kunne ha snakket om. Vi skal nå ta, gå over til neste video, gå over til neste tema og introdusere det ved hjelp av en video. Jeg synes det er litt, kanskje litt spesielt at en så snever sak får så mye oppmerksomhet. Veldig spesielt at det har gått så langt at det har kommet et eget parti for det. Ja, man burde jo betale, men kanskje ikke blakke seg på det. Og så skjønner jeg at det er vanskelig å finne en god løsning som alle er fornøyde med. Selve problemet er jo egentlig hvor disse pengene skal komme fra i det hele tatt. Hva skal man ta fra oljefondet, så kommer vi til å gå konkurs før eller siden uansett. Så spørsmålet er jo hva som er riktig. Altså skal alle sammen betale for bompengene eller for veiene og det ene og det andre nå? Og da innfører vi flere bommer, så er det bare en del av befolkningen som faktisk får utbytte av det. Jeg synes at det er litt bra, fordi at det, vi må ha bompenger. Det trenger vi for å få nye veier, men det går en grense for hva folk har lyst og kan betale seg. Så at det blir en som satt litt fokus på det, synes jeg er helt greit. Det synes jeg bryr meg ikke så mye om. Jeg vet at det blir dyrere, men det synes jeg ikke er verdens undergang. At jeg skal betale mer. De som kjører mer, må betale mer. Man må høre på opprøret, som er. Jeg kjører ikke bil selv, og reiser mest kollektivt eller går. Og tenker at man må hente pengene til prosjektene noen steder. Men jeg tenker at man må høre på folk, fordi folk er sinte. Så da må man ta det på alle. Ja, vi skulle jo veldig gjerne hatt Bompengepartiets ungdom til stede her. De fikk jo ikke tak i. Men dere kan ta fram de ja-nei-skiltene deres. Fordi dere skal også få lov til å si nei eller ja litt igjen nå da. Og da starter vi jo med bompengene da. Bør bompengene brukes til å finansiere kollektivtrafikk? Da hadde vi 8-1 bort på siden her. Unnskyld, det var rødt da. Unnskyld, 7-2. Dere står så langt unna, så det er vanskelig å se. Dere ser jo dere, så vi trenger ikke... Ytterkantene, kan vi vel si, er imot. Da prøver vi oss med et bompengespørsmål til. Bør bompengene i storbyene økes fra dagens nivå for å forbedre kollektivtrafikken? Litt usikker der i KrFU. Ja, det kommer litt an på hva du kaller storbyer. Da. Jeg tror det er fint at i de storbyene hvor man har gode kollektivmuligheter, så kan man det. Men jeg skjønner at bompengebelastningen kan være litt stor for en del barnefamilier i noen byer. Da fikk du sagt noen barnefamilier. Ja, vi går videre. Ok. Bør elbilfordelene svekkes etter 2021? Der har vi litt frem og tilbake på Grønn Ungdom. Og Rød Ungdomssida. Da går vi over på noe annet som også har med lommeboka å gjøre. Bør bensinavgiftene, eller drivstoffavgiftene, økes? Det var ikke helt full enighet på den siden der, og det var det vel heller ikke her. Og litt nøling i... Vi vil jo fjerne dem og erstatte det med veiprising. Men skal dere ta inn like mye penger da, eller... Altså, det er jo summen vi skal fjerne både drivstoffavgifter, bompengene og årsavgiften, og så skal vi få til et forurensebetalersystem med veiprising. Greit. Ok, da spør vi et par siste spørsmål her også. Tar moderpartiet ditt klimautfordringen tilstrekkelig på alvor? Når vi har korrigert dem i hvert fall. Ok. Prøver oss på ett til. Er moderpartiet ditt for opptatt av arbeidsplasser på bekostning av klima og miljø? Her var det veldig mye... Det er jo kombinasjonen av det. Altså, det er jo lov å være opptatt av arbeidsplasser og samtidig redde klima. Ja. Det de ikke svarte på var de 225 000 menneskene skulle jobbe med etter at olje var borte. Det snakket okay. De om. Ok, dette skulle være en ja-nei-bok. Vi sier takk for det. Da skal vi videre. Jeg tenker det må bli... Miljøet må det bli. Ikke bompenger, egentlig.
For meg så handler det om gode overganger for nye lærere, altså nyutdannede lærere. At de får god veiledning og blir fulgt opp, sånn at vi sørger for at de lærerne vi utdanner og kvalifiserer blir i yrket. Nei, jeg synes ikke så mye. Jeg synes ikke de holder noen ting de lover, politikere. Ja, nå skal vi over på noe helt annet. Pent antatt begge to, får vi si. Samme farge og greier. På Elvebakken videregående skole i Oslo, så må man ha over 5,2 i snitt for å komme inn. Det betyr altså bare femmere og en god del sekser i tillegg. Er det riktig å kalle denne ordningen for fritt skolevalg all den tiden bare er helt fri for de som har seksere og femmere? Men fritt skolevalg gjelder for alle, både de med lave og høye karakterer. Og jeg synes det veldig merkelig at når du går på videregående, så får du lov til å bestemme hvilken gud du skal tro på, du kan kastes i fengsel, men så mener sosialistisk ungdom at du ikke skal få lov til å velge skole selv. Og det handler ganske enkelt om at elever selv skal få bestemme hvilken skole de går på. Og jeg synes det veldig spesielt at noen kan være mot det. Venstre går til valg på fritt skolevalg i absolutt hele landet, fordi at det bør være en elevrettighet å søke på den skolen man ønsker. Fordi vår prioritet er mer frihet til hver enkelt elev, og jeg tror at elevene som sitter på skolebenken vet bedre hvilken skole de har lyst til å gå på enn en eller annen byråkrat i fylkeskommunen. Fritt skolevalg er ikke perfekt, men det er det beste alternativet vi har. Elevene ønsker det, elevorganisasjonen ønsker det, og det er veldig mye mer rettferdig enn det postnummerdiktaturet som SV går til valg på. Ja, for hva? Det kommer kanskje ikke som en overraskelse at sosialistisk ungdom da er motstandere av fritt skolevalg, men hva er egentlig alternativet? Nei, for det blir helt absurd å kalle det fritt skolevalg all den tid det ikke er fritt. Du kan i beste fall kalle det et fritt søkevalg, for dette er karakterbasert opptak. Det er karakteren dine som avgjør hvilken skole du skal komme inn på. Og det som er alternativet da, til karakterbasert opptak, det er nærskolegaranti. For jeg mener ikke at noen elever skal måtte bli tvunget til å sitte time etter time på buss. Det skjer jo ikke. Det å flytte hjemme fra, jo, det skjer. Meg og det kommer fra et langstrakt fylke som heter Hordaland, eller noe andre til Vestland. Ja, men der mange, jeg kjenner folk, når jeg gikk på videregående, så måtte enten flytte eller sitte mange timer på buss hver eneste dag, fordi de ikke kom inn på den ene skolen vi har på Sotra. Og det samme kunne det vært på Askøy, der du også kommer fra. Og man kan snakke om frihet for hvem da? I Oslo så er det 18% av elevene som kan velge fra øverste hylle hvilken skole de skal gå på. Og vi vet at mennesker er kompliserte. I dag så kan en lærer stå i et klasserom og nesten peke ut hva folk kommer til å få i karakterer basert på foreldrenes klassebakgrunn. Det viser forskningen, og hvis vi da skal ha en reell frihet for folk, så må vi sørge for at de får et godt skoletilbud uansett hvor de bor i landet. Men det du ønsker er jo at elever som bor i et rikt område, bor rundt en skole, skal gå på en skole, mens de som bor i fattere områder skal gå på samme skole. Og det er jo ikke mer sosialt rettferdig enn den modell som vi kjemper for, nemlig at elever skal, at det er prestasjonene til elevene som skal telle, og ikke hvilken bostedsadresse foreldrene har. Men for Venstre så er det viktig å kjempe for mer frihet i skole. Det er større enn bare fritt skolevalg. Vi ønsker jo fritt skolevalg, at du skal få lov til å gå på en friskole hvis du vil det. Vi kjemper mot SV sin heldagsskole, vi kjemper mot deres detaljregulering av timeplanen. Og det at dere vil fjerne fritt skolevalg er bare en i rekken av de mange eksemplene vi har på at SV vil flytte makten fra elever over til politikere. Mens jeg vil flytte makten fra stortingsbenken over til elevbenken, fordi jeg tror at elever har godt av å bestemme mer over sin egen hverdag. Jeg tror elever kommer til å trives bedre hvis de får flere valgfag å melge mellom, hvis de får bestemme selv hvilken skole de skal gå på. Vi må styrke elevdemokratiet, vi må styrke elevmakten og ikke svekke den sånn som SV forstår. Men dere i Unge Venstre vil jo til og med ha fritt skolevalg på tvers av fylkesgrenser. Er det ikke en effekt av dette at du får A-skoler og B-skoler, hvor A-skolen til og med kan bli enda vanskeligere å komme inn på Elvebakken enn det er i dag? Nei, vi skal ikke ha A-B-skoler i Norge, men det vil jo være sånn at med SU sin modell, så vil det bare være de elevene som har aller høyest snitt, som har mulighet til å søke seg bort på en annen skole. Og så er det heller ikke sånn. Man er ikke foruten A- og B-skoler i fylker hvor man ikke har fritt skolevalg. For meg så er det viktig å kjempe mot A- og B-skoler uavhengig om man har fritt skolevalg eller ikke. Men det synes vi må være sånn, det vi må heie litt frem da,
at skoler kan få lov til å være forskjellige, ikke i kvalitet, men på hva de prioriterer, hvilke tilbud de gir til elevene. Og jeg synes det kult deg om videregående skoler nødt til å konkurrere om elevene. At de må vise elevene at de har det aller beste tilbudet, at de må gjøre seg attraktive for elevene, sånn tror vi skaper en bedre skole med mer læring for enkelt elev. Okay. Veldig kort til slutt, herre André. Altså, problemet med deres argumentasjon, det at dere ser dere blind på karakterer. Men et av de store problemene vi har i norsk skole i dag, det det økende stresset. To av tre jenter i norsk skole rapporterer om et alt for høyt press, og at økningen av depressive symptomer i skolen er ganske urovekkende. Og hva det forskerne sier? Jo, dette presset det øker fra 8. og opp til 10. klasse. Hvorfor det? Jo, det henger sammen med frykten. Frykten for ikke komme inn på den skolen du vil, frykten for å skilles fra vennene dine, frykten for å sitte timesvis etter timesvis på buss, fordi dere har lagt et system som ser på tall og ikke mennesker. Og når det kommer til å gjøre skoler attraktive, det vi har sett der man har hatt dette systemet, er at skoler begynner å bruke penger på å ansette PR-rådgivere fra BI for å gjøre skolen sin attraktiv og selge reklame, i stedet for at de pengene går til best mulig undervisning for elevene. For det er det dette handler om, å bygge en best mulig skole, der alle elever har muligheten til å lykkes. Ok, tusen takk for denne duellen. Vi stopper der. Da skal vi ikke ha en duell, men vi kan jo kalle det en triell. Og den skal da dreie seg om det andre temaet i tillegg til bompenger som har vært det store i valgkampen, profitt og velferdstjenester. Det er ikke alle som bruker profitt, så det er vel ikke et begrep du i Unge Høyre har noe særlig sans for. Nei, jeg bruker ordet utbytte, og vår jobb det er å gi velferden og folk den beste velferden. Og det får vi gjennom en blanding av offentlige og private tilbud, og ikke et statlig monopol. Og gang etter gang så utfordrer jo nettopp enkeltmennesker og private det offentlige tilbudet på å gjøre velferden vår bedre. Og rett utenfor Arendal her så ligger den første norske friluftsbarnehagen. Det var et privat initiativ. På St. Pauli sykehjem i Oslo som åpnet en ølhage for de eldre, det var et privat initiativ. Og da Hilde Helland åpnet Manglerudhjem i Oslo fra kommunen, så arvet de et nedslitt bygg, og de fikk bygget pub, restaurant og matbutikk og gjorde et lagerrom om til spa. Det var også et privat initiativ, og det kom ikke fordi politikerne påla det, men fordi noen tenkte at dette kan vi gjøre bedre. Og hadde det ikke vært for Hilde, så hadde vi ikke hatt det tilbudet på Manglerudhjemmet som vi har i dag. Men du, en... Et ektepar på Røros fikk nylig en kjempegevinst på 356 millioner kroner for å selge en rekke barnehager til et oppkjøpsfond. Er det et problem? Disse barnehagene er jo finansiert med investeringstilskudd, driftstilskudd og så videre. Men dette, her mener jeg at man blander kortene, fordi det er forskjell på å faktisk selge en barnehage med en tomt, et bygg, masse lekestativer og et utområde, kontra å ta et utbytte fra en virksomhet som du driver selv, så her blander man jo kortene. Det er jo private sett. Men er det helt greit at man som privatperson kan starte en barnehage på offentlige midler og få en kjempegevinst når man selger dem? Er det fornuftig bruk av skattebetalende penger? Men de har jo ikke fått tilskudd til det. De har fått tilskudd for å drifte barnehagen. Det offentlige betaler den enkelte barnehagestyrer, enkelte barnehage for å drifte tilbud. De betaler jo ikke for å bygge et utområde. Er du enig i det, Ina, at ikke de har fått noe offentlig tilskudd for å bygge barnehager, og er det greit å selge dem igjen? Nei, det er en ting som jeg også er litt opptatt av å skille her da, når vi snakker om det, og det er de ideelle og de kommersielle. For vi i AUF, vi har ikke noe problem med at ideelle som ønsker å starte en barnehage kan gjøre det for å ha et godt tilbud. Det vi reagerer på, det er de store kommersielle selskapene som går inn og gjør kjempebutikk på våre velferdstjenester. Og her snakker du om at det er et offentlig monopol. Altså det vi holder på å få, det er et kommersielt monopol. Altså i barnehagesektoren så er det 7 store kommersielle selskaper som har gått inn og dominerer hele sektoren. Og det skjønner jeg at de ønsker å gjøre, for det er jo kjempegunstig. Det er jo våre skattekroner som går til det, og så kan de drive selskapene og ta ut masse profitt av våre skattefinansierte tjenester. Det mener jeg er utrolig dårlig deal, for jeg mener at vi skal ha barnehager, vi skal ha skoler, vi skal ha eldreomsorg, hvor det er de som bruker tilbudet som er i fokus, hvor du går på jobben hver dag og tenker, hva kan jeg gjøre for det beste for de folka som faktisk bruker tjenesten, ikke hvordan man kan gjøre det billigst mulig for å få hentet ut enda mer profitt. Og da mener jeg egentlig at Unge Høyre må svare på hvorfor det er en god idé at våre skattekroner, som vi betaler inn alle sammen, skal havne i skatteparadiser i stedet for å gå til unge og de eldre i Norge. De havner ikke i skatteparadiser, Ina. Men et oppfølgingsspørsmål til deg. Er det
Er det så ille at private barnehager driver butikk at du vil bruke milliarder for at kommunene skal kjøpe dem? Kjøpe opp alle de private, for du vil rekommunalisere alle barnehager. Jeg har bare lyst til å si det gjennom private, for det jo ikke ideelle. Jeg mener det om de kommersielle. Vi snakker om private kommersielle ja. Nå først. Og da jo vi helt klare på at det må gjøres gradvis når man overtar styringen, og det jo derfor jeg håper at man stemmer på de. Men du vil bruke veldig store summer av skattebetalernes penger for at de skal bli kommunale igjen. Det der snakk om, det jo at man må hente det gradvis tilbake i kommunal regi. Og på sikt så tjener man jo på det, for hvor mye tror du man taper da, hvis man lar det kommersielle drive, og man taper penger fordi de henter ut i profitt. Og så handler det også om at på sikt så gjør det også at kommunen kan få lov til å drive selv. Man kan ha fokus på lønn for de ansatte, fordi, og dette må jeg bare få ta, for det ganske viktig. Og det at velferdstjenestene våre ikke som å drive butikk. Det ikke så mye du kan kutte i hvis du skal drive en velferdstjeneste. Du kan kutte i lønna til de ansatte, du kan gjøre sånn at ungene får dårligere tilbud i barnehagen. Du kan skifte bleiene sjeldnere, som man gjør på noen sykehjem, som vi har sett flere eksempler på. Det mener jeg veldig dårlig. Velferdstjenestene våre annerledes enn alle andre tjenester, fordi det handler om folk, og da må det være folk som står i fokus, ikke butikk. Jo, men dette må jeg få svare på. Det du gjør, Ina, du tegner et skremmebilde av en situasjon som ikke finnes. De fleste av de private barnehagene som finnes i dag er enkeltstående barnehager. Det er familiebarnehager, det er barnehager som ikke er en medlem av sånn stort konsern som du driver og tegner det skremmebildet av. Og sykehjemmene så har jo faktisk dette gått tilbake. Andelen private innslag i sykehjem var 6%, nå er den nede på 5%. Det et kommunalt monopol, og den lille valgfriheten som der for de som faktisk har lyst til å bruke disse tjenestene, det synes jeg faktisk ganske anstendig at vi får lov til å gi disse mennesker et valg. La oss si at du hadde vært hjemme, og så hadde du fått en hjemmehjelp som du tenkte, dette har jeg ikke lyst til å være med på lenger. Så synes jeg faktisk du har retten til å velge å si nei, jeg vil ikke dette, jeg vil at noen andre skal komme og hjelpe meg, og det en egenverdi og det en valgfrihet som du har lyst til å ta fra det en valgfrihet som du ønsker å frata de som ikke har det valget i dag. Nei, det folk som som jobber i velferdstjenester. Det folk som jobber i velferdstjenester som står og så til dette med lønn. Ikke kommersielle selskaper. 97 faktisk har sjekket dette faktisk og har sjekket dette. 97% av de som jobber i de private barnehagene har tariffavtale inna. Og når du driver og sier at dette luselønn eller dette pensjonsavtaler som helt forferdelige, så du de samme pensjonsvilkårene, de samme lønnsvilkårene som alle andre i privat sektor har. Det jo ikke privat sektor sin feil at det offentlige har ekstremt høye pensjoner. Så det kan du ikke laste da de private. Da tror jeg vi må slippe til rød ungdom her også. Er det noen forskjell på dere og AUF i synet på private barnehager, ja, drevet av selskaper? Absolutt, fordi Rødt mot profitt i velferden, og vi går til valg på profittforbud. Vi har også foreslått det i Stortinget, det har Arbeiderpartiet beklageligvis stemt ned. Og det derfor jeg så glad, da, for at der Arbeiderpartiet avhenger av Rødt, ja, der tar vi tjenestene tilbake i kommunal regi. Slik vi gjør i Oslo, slik vi gjør i Bergen, i Trondheim, i Tromsø, i Bodø, i Moss, i Kragerø, ja, lista lang. Sammen så kan vi skape en velferd der ikke det pengene og det profitten som står i fokus, men der det brukerne og de som jobber og deres ansattes lønns- og arbeidsvilkår. Og så det Daniel sier feil. Det kom tall i går som viser at andel kommersielle barnehageplasser, ja, det har økt med 58.000. Andel ideelle barnehageplasser, ja, det har gått ned 18.000. Så det viser seg da at vi får en kommersiell ensretting i barnehagesektoren. Det ikke valgfrihet, det store kommersielle selskaper som i tillegg også putter pengene sine og profitten sin ut i skatteparadiser og sponsorer din valgkamp. Så derfor så sier Rødt helt tydelig, vi går til valg på profittfri velferd, og det skal vi sørge for å kaste ut velferdsprofitørene i alle landets kommuner der vi får innflytelse. Ina, Arbeiderpartiet har vel to ganger faktisk stemt imot forslag fra Rødt om forbud mot profitt og kommersiell barnehagedrift. Ja. Så dere går ikke så langt. Nei, og det jeg helt klar på også, at når noen allerede går i en privat barnehage, og det jo grunnen til at det blir et problem, da, jo mer man åpner opp for at store kommersielle, sånn som når sju store konserner dominerer hele barnehagesektoren, så det et problem å få kjøpt opp på grunn av de tingene du nevner. Og det grunnen til at man må gjøre det gradvis, og så har jeg lyst til å bare si til slutt til det Daniel sier. Fordi man glemmer hvem det som faktisk står for disse tjenestene her. Altså det høres ut som de der oppkjøpsfondene og private investorene, at de sitter liksom og jobber med hver eneste dag for å lage gode sykehjemshverdager. Vi må det flertallet enkeltstående barnehager, de gjelder private. Som, jeg tror dere kunne fortsatt med dette temaet i lang tid, men jeg må dessverre si at vi må gå over til neste tema. Takk skal dere ha. Da har jeg fått besøk av regjeringspartnerne
FRP og KrF, eller FPU og KrFU i dette tilfellet, som skal diskutere rusmidler. Og vi kan jo starte med FPU, som har en litt annen politikk enn Moderpartiet på en del områder. Er det sånn at det er så mye galt med vinmonopol i dag at dere vil legge ned hele greia? Altså prinsipielt så er Fremskrittsbevegelsen imot enhver form for monopoler, og det er fordi at det tilhører en svunnen tid. Men samtidig så mener jeg ikke at det er den viktigste saken man går til valg på i alkoholpolitikken. Jeg mener jo at det er mye viktigere å redusere alkoholavgiftene, for eksempel. En av hovedutfordringene med alkoholpolitikken i dag, det er jo at det er så mange som handler i Sverige. Grensehandelen er jo på rundt, er i overkant av 16 milliarder kroner, og det er penger som egentlig da kunne gått til den norske stat gjennom skattepengene, i stedet for at det går til den svenske stat. Så jeg mener at det er noe av det viktigste, og så kan vi jobbe for å øke vinmonopolets åpningstider. 16 milliarder kroner er jo også penger da, Martina. Ja, men når jeg hører på FPU prate her, så blir jeg så veldig glad for at det er KrF og for så vidt også Fremskrittspartiet som har fått gjennomslag for vår politikk på dette feltet. Fordi du snakker om dette som om dette bare handler om tall og statsbudsjettet. Dette handler om 90 000 barn som vokser opp i alkoholiserte hjem. Dette handler om 44% av norske studenter som sier at de har et skade- eller risikofylt forhold til alkohol. Dette handler om enkeltmennesker, og KrF kommer alltid til å sette barna først. Vi kommer alltid til å kjempe for regulert utsalg av alkohol, og vi kommer aldri til å gå med på det, at det som er et av de største folkehelseproblemene som vi har i Norge, bare handler om inntektsposten på et statsbudsjett. Dere vil gjøre det lett for mennesker å kjøpe alkohol til alle døgnets tider. Jeg tror ikke det blir noe lettere for mennesker, men det blir veldig mye vanskeligere for de som har et alkoholproblem. Men det å øke alkoholavgiftene gjør ikke at folk ikke får tak i alkoholen. Det vil bare føre til at det blir dyrere, men det vil fortsatt få tak i den alkoholen. Og jeg mener jo at hvis du er så opptatt av å bevare vinmonopolet, så bør du være enig med meg i at avgiftene må ned. Det er altså sånn at i gjennomsnitt så drikker en Osloborger rundt 22 liter vin i året. I Strømstad så er jo det samme tallet 475 liter vin per person. Og man skjønner jo at det er ikke sånn at svenskene drikker så ufattelig mye mer enn nordmenn. Det er jo fordi at man har mennesker som reiser enten med Strømstad-ferja, eller så tar man Bastøfosen over, ikke sant, over til grensa. Og så velger man å kjøpe alkoholen sin i Sverige i stedet for i Norge. Og det er faktisk et problem. Og jeg vil også hjelpe de 90 000 barn, unge som vokser opp med alkoholiserte foreldrene. Men da må vi også ha de skattepengene som kommer fra alkoholavgiftene. Men kan bare få det på greiene. Bestrider du at tilgjengelighet har noe med har en påvirkning på forbruket? Men det jeg ser er at tilgjengeligheten er jo til stede. Og det er klart at vi har altså økt antall polutsalg med 50% de siste 10 årene. Fra 2008 til 2018 så økte det med 50%. Og det mener jeg er bra, for det betyr at man har muligheten til å få seg et glass vin på fredagen også i litt mer grisgrendte strøk. Ja, tilgjengeligheten er en del av det, men jeg mener man har nødt til å stikke fingeren i jorda og erkjenne at dette er et lovlig regulert produkt, og da er det bedre at man handler det i Norge enn at det handles i Sverige. Det er lovlig, og det, hvis du er over 18 år og har lyst på et glass vin, så skal du få lov til det, og jeg takker jorda for å endre veldig mye av dagens alkoholpolitikk. Men jeg mener at det er helt avgjørende at vi har regulert utsalg, fordi at pris og tilgjengelighet, det er ikke bare en effekt på om du drikker alkohol eller ikke, det er helt avgjørende, og det vet man. Og FU har hele veien et ønske om å liberalisere alkoholpolitikken. Og dere prater veldig ofte om at man skal høre på ekspertene, man skal høre på fagfolk, men i dette tilfellet så gjør dere bare aldri det. Vi har sittet i debatt etter debatt etter debatt. Du tar alltid til ordet for at alle skal få lov til å skjenke, at utstedene skal få skjenke alkohol til alle døgnets tider og velge selv når de kan gjøre dette. Det er helt smart. Nei, det er ikke smart. For det du ser er at hvis alt er åpent hele tiden, så vil folk drikke mer, man vil få mer vold på byen, man vil få mer alkoholmisbruk i familiene. Men hvor har du det for at det blir mer vold? Hvor har du det for at det blir mer vold? Ja, da kan du jo bare se på, du er fra Horten og jeg er fra Hamar, i begge de to byene så har man redusert skjenketiden på byen med en time. Vi har økt noen sommer. Voldstilfellene går ned. Går du til veldig mange andre byer i Norge, så er det akkurat det samme. I Trondheim så sank voldstilfellene med 70%. Det er til og med en KrF-er vet at hvis du får en time til å drikke alkohol på byen, da drikker du mer alkohol. Du drikker ikke øynene din sakte. Og hvis dere hadde fått en time til å debattere høyte til, så hadde vi sikkert blitt kjempeenige, men vi må stanse der. Nå kan dere finne plassene deres, og så kan vi få inn alle de andre. Så skal vi... Det er jo utrolig mange temaer vi ikke har rukket innom her, og vi tenkte rett og slett å ta en bolk med litt enkle og greie ja-nei-temaer. Så da kan dere finne fram skiltene deres igjen.
Og da begynner vi med noe helt annet enn det vi har snakket om før I dag. Bør det bli forbudt å reklamere for kosmetiske operasjoner? Det var litt forskjellig. Venstre og FRP var imot der borte. Bør all retusjert reklame merkes? Ja, bare kort. Ja. Det jo vedtatt på Stortinget, men ingenting skjer. Så det på tide at vi begynner å gjøre noe med det. Greit. Det for mange prøver, tester og kartlegginger I norsk skole I dag? Definitivt. Hva sa du for noe? Det for mange prøver, tester og kartlegginger I norsk skole I dag? Der var kanskje unge Venstre litt på kollisjonskurs med moderpartiet sitt, eller? Nei, det synes jeg ikke. Jeg synes Venstre alltid har prioritert de praktiske og estetiske fagene I skolen og sagt nei til Restesskole, ja, nei til Arbeiderpartiet sin A4-skole og ja til Venstre. Vi skulle ikke gitt deg lillefingeren. Så lurer jeg på, det sånn at ordningen med boligsparing med skattefradrag, altså BSU-ordningen, bør avvikles? Ja, det har vi litt ja bort på her. Har vi det? Ikke så langt bort. Nei. Det spørs om det blir noe ja der borte nå når neste spørsmål kommer. Tror ikke det. Bør det innføres offentlig finansiert skolemat I videregående skole? Ja. Det var en... jeg vet ikke om Grønn Ungdom føler seg bekvem på den siden eller den siden. Vi har jo måttet plassere deg på en av sidene I dag. Du jo blokkuavhengig, men her du på feil side. Forskning viser at skolemat bedrer læringsevnen og utjevner forskjeller, og da mener jeg at det en investering det verdt å bruke penger på. Og så det enda viktigere å kutte klimagassutslipp, selvfølgelig. Ja. Vi jo ikke imot skolemat vi gjelder, men vi vil bare at du skal kunne ta det med selv og ikke bruke penger på det. Takk. Ok. Ellers kan vi ha flere lærere da. Ja. Prioritere det. Skytes det for mange ulver I Norge nå, eller I 2018-2019 da? Nei, hvis vi skal ha rein og trygg mat, så skytes det ikke mange. Blir det bedre tjeneste når politiet, sykehus og NAV sentraliseres for å gi sterkere fagmiljøer? Kan du gjenta det? Blir det bedre tjenester når politiet, sykehus og NAV sentraliseres for å gi sterkere fagmiljøer? Tjenestene folk. Men det jo ikke en sentralisering. Det jo for å gjøre tjenestene til folk bedre. Det jo sentralisering. Det faktisk okay. Det nærpolitireform. Det raserer alltid, så du vet bedre enn de folkene som sier nei til det. Vi kan ta det siste spørsmålet også. Betaler vi for mye til sammen I skatter og avgifter I Norge I dag? Nei. Men, ok. Bare kort. Da, hvis dere fortsetter å snakke nå, så går det utover sluttappellen deres, og det vil dere ikke. Det litt rart at Grønn Ungdom svarer nei, for de må jo finansiere alle de dyre klimatiltakene sine. Det gjelder også unge høyre. Da vi forhåpentligvis litt klokere om hva dere mener. Og før vi avslutter, så det sånn da at alle som til stede her skal forholde hver sin sluttappell, hvor de skal overbevise alle dere der om at de har den beste politikken. Og det skal de gjøre på 30 sekunder. Det litt av en oppgave. Da setter vi I gang, og vi starter med Tobias Drevland Lund, Rød Ungdom. Politikk, det handler om å velge side. Det handler om å velge mellom skattekutt til de aller rikeste eller mer velferd til resten av oss. Det handler om å fortsette med olja eller å redde klimakrisen, altså vi gjør noe med klima. Det handler om å ha Høyres konkurranseskole, eller at vi har en skole for alle, uten lekser og eksamen. 9. september kan du velge fellesskap framfor Forskjells-Norge. Du kan stemme på Rødt fordi fellesskap fungerer. Ada Arnstad fra Senterungdommen. Om under en måned så det valg. Og det beste motsvaret vi har til regjeringen sin massive sentralisering av Norge, det å fylle kommunestyresaler og fylkestingssaler med senterungdommer. For vi trenger folkevalgte som bruker tida si på gode tjenester til folk, ikke tvangssammenslåing. Vi trenger folkevalgte som bruker milliarder av kroner på klimatiltak, ikke tvangssammenslåing. Og vi trenger folkevalgte som bruker tid og krefter på små forskjeller mellom folk, uansett om du kommer fra Sømna eller Majorstua, om foreldrene dine tjener 500 000 I
året, eller 5 millioner. En stemme til Senterungdommen, det en stemme til et parti som tror på hele Norge. Takk. Ina Libak, AUF. Da skulle det dukke opp litt lys på deg også. Dette valget her, det handler om vår felles fremtid. I dag så er det 1 av 3 unge som er bekymret for fremtiden, men det finnes håp. Fordi selv om ingen av oss kan vite akkurat hvordan fremtiden blir, så er det nå vi bestemmer hvordan den skal se ut. Jeg stemmer Arbeiderpartiet fordi det er mulig å gjøre noe for de 100 000 barna som i dag vokser opp i fattigdom. Fordi det er mulig å kutte klimagassutslipp samtidig som man holder folk i jobb. Og fordi vi kan gjøre noe for alle de muslimene som akkurat nå er redde for å feire Id. Men da må vi møte fremtiden sammen og ikke hver for oss. For selv om ingen av oss vet akkurat hvordan fremtiden blir, så vet vi at den blir bedre når vi møter den sammen og ikke alene. Det er grunnen til at jeg stemmer på Arbeiderpartiet. Andreas Skjalg Underland fra Sosialistisk Ungdom. Politikk, det handler om prioritering. Og vi i Sosialistisk Ungdom, vi er tydelige på hva vi prioriterer. Det er gøyere å dele enn å gi til de som har aller mest fra før. Fordi verden er ikke fattig, den er urettferdig. Og vi setter miljøet over oljen fordi vi er nødt til å løse klimakrisen i dag. Og det kommer en tid der vi må velge mellom det som er lett og det som er rett. Tiden er nå, valget er her, stem SV. Da er det Sondre Hansmark, Unge Venstre. Dette valget er et generasjonsvalg. Det er et valg mellom oss som klimastreiker og som faktisk kutter i utslipp, eller mellom de som vil gjøre det billigere å forurense. Det er et valg mellom oss som bryr oss om rusavhengige, eller de som mener at de skal jages gjennom gatene med politi. Dette valget handler om frihet for alle. Frihet for kommende generasjoner, frihet for de som sliter, og frihet for deg. Stem på fremtid, stem på frihet, stem på Venstre. Bjørn Kristian Svensrud fra Fremskrittspartiets Ungdom. Dette er et lokalvalg, og det handler om hvem som skal bestemme over deg, ditt liv og din familie. De sosialistiske partiene de vil øke skatter, avgifter og offentlige inngrep. De vil innføre påbud og reguleringer. Vi vil at du skal få bestemme litt mer over din egen hverdag. Vi mener at du skal få lov til å velge hvilken skole du skal gå på, hvilke valgfag du skal ta, og vi mener at vi skal si nei til eiendomsskatt. Fremskrittspartiet, vi ønsker at skatten skal ned, og humøret skal opp. Godt valg. Da er det Daniel Skjevik Åsberg fra Unge Høyre. Om noen dager så går 60 000 førsteklassinger inn skoleporten for aller første gang. Og min frykt er at noen av dem skal falle fra fordi skolen ikke er god nok. Mitt mål det er verdens beste skole, og at 5 000 flere barn skal fullføre videregående. Det er 5 000 flere muligheter til å løse klimakrisa, og det er 5 000 flere mennesker til å finne en kur mot kreft. Hvis du vil ha flere og bedre lærere, mer tidlig innsats i skolen, og at elevene selv skal få velge hvilken skole de skal gå på, da bør du også stemme på Høyre i høst. Godt valg. Martine Tønnesen fra KrFU. I høst så skal du stemme på KrF fordi vi er barnas stemme. Vi vil at kommunen din skal være et trygt og godt sted å vokse opp, og derfor har vi sørget for flere lærere i skolen, slik at du kan få utfordring som er tilpasset på ditt nivå og den hjelpen du trenger. Nå jobber vi for å få på plass et fritidskort, som gjør at alle sammen kan ta del i en fritidsaktivitet, helt uavhengig av mor og fars lommebok. Og i alle avgjørelser som tas i ditt nærmiljø, så lover vi at KrF skal sette barna først. Og det er viktig, fordi avgjørelser som tas nå, de påvirker ikke bare nåtiden, men også fremtiden. Da er det helt til sist Hulda Holtvedt, Grønn Ungdom. Mens regjeringen øker utslippene, kutter vi dem i Oslo. Mens de bygger motorvei, satser vi på buss og bane. Og mens de åpner oljefelt, åpner vi sykkelfelt. Nå står kampen mellom vi som leverer, og alle de som aldri har levert i klimapolitikken. Mellom vi som handler, og de som venter. Du kan stemme Høyre når du blir gammel og sur. Nå er tiden for å stemme grønt. Gjør det nå.
Da vil vi gjerne takke alle ungdomslederne som har stilt opp her I kveld. Det ikke sikkert dere like fornøyd med taletiden alle sammen, men vi håper dere sånn noenlunde fornøyd. Og så vil vi takke publikum I salen for at dere møtte opp og lyttet på debatten. Til slutt så sier vi bare godt valg til alle sammen. Takk for I kveld.